Jeg har vært i Stavanger ganske mange ganger nå, og jeg begynner egentlig å bli ganske glad i byen. Altså. Jeg jo glad i street art, og da Stavanger en av de beste stedene å være. Jeg synes jo de gjør en veldig bra jobb på å få fokus på noe annet enn at det bare Norges oljeby. Og så har jeg jo inntrykk at folk her veldig glad i det som blir gjort, og at det setter liksom farge på en kanskje veldig hvit eller grå by. Du kan gå rundt i gaten her, og du finner noe nesten hvor som helst. Man ser det jo rundt på alle veggene her. Det er en fantastisk by å gå rundt i. Så jeg synes de gjør en fantastisk jobb for Stavanger som kulturell by. Ja, i dag så er det jo Stavangers, eller Norges oljehovedstad. Samtidig så er det jo blitt mer og mer turisme, og mye av den turismen er faktisk på grunn av nuart og gatekunsten som finnes i Stavanger. Det er et stort internasjonalt miljø. 10% av befolkningen er fra andre nasjoner. Du har naturen, du har Ryfylke med fjellene, du har Prekestolen, du har Kjerragbolten, du har Gjærstrendene med surfing og kiting. Og det er mye aktiviteter, mye spennende natur og urban glede, mye kunst. Så Stavanger er en veldig bra by å bo i. Liten, men koselig by. Skal jeg la det flyte litt, egentlig? Se hva som dukker opp. Men ja, det kommer opp i the spare of the moment.